Mitt navn er Lillemann. Vi er Lillemann og Trykken. Og happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Trykken. Happy birthday to you. Drigen, du hadde bursdag forrige uke. Onsdag. Ja, da ble du 11 år. Stemmer, 11. Så her har vi telt opp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Perfekt. Klart. Nei. Og Trikken? Ja? Vi har kjøpt presang til deg. Så da må du lukke igjen øynene. Jeg ser ingen verdens ting. Og så, når tallet til 3, så kan du åpne. Ok. 1, 2, 3! Ja! Trikken, hva er Nintendo Labo? Det er sånn at du kan lage masse forskjellige ting med Nintendo Switch. Du kan bygge en haug med spill med papp. Og det er sånn, du kan for eksempel bygge et papppiano som du kan spille med. Og du kan bygge en motorsykkel. Til Mario Racing. Mario Kart, som fungerer i Mario Kart. Du kan passe på et lite dyr i et hus. Du kan bygge fisket. Du kan bygge insekter som kryper rundt. Det er sånn der jumping. Og du vet hva dette betyr. Unboxing! Unbox, og så blir det videoer etter hvert. Med Nintendo Labo. Og det finnes jo et eget kit til Nintendo Labo, der det kan bli en robot. Ja. Det som er gøy da, er at her får du da et Nintendo Labo spill. Så er det sånn et spill. Og her er det mer papp. Jeg vet ikke om man skal bruke dette. For jeg vet alt det er egentlig papp. Og så er det jo egentlig bare masse papp. Så det er ikke å unboxe all pappen. Unboxe all pappen. Men jeg har Nintendo Labo! Nintendo Labo, det ble videoer, og gratulerer med dagen. Da kan bursdagsbarnet få lov å avslutte hele videoen. Og det var det for denne gang. Nå må du huske å like, abonnere og dele denne videoen. Skriv hashtag trikken 11 år og gratulerer med dagen til meg. Så snakkes vi neste gang. Ha det! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Var det greit bursdagsbarnet? Ja! Tusen takk! Vær så god! Tusen takk, Henny! Se hvordan tid vi skal ta og bygge de da. 10 minutter. 90-150 minutter. 120-180 minutter. 90-210 minutter. Det er masse arbeid. Det der blir noen ettermiddager, det.